Det är något som heter ändlig fredag, men här i huset så gäller det ändlig torsdag. Och det är torsdagskväll och det är ostekväll och det går att glädja med hela veckan. För det är 20 minuter eller vad det måtte vara som vi har samman. Det är också alla dockor där ute i natta. Sånt föreställer mig i alla fall. Så får det bli så det som det är. Så idag ska vi till Italien. Vi har två kända ostar. En är kanske lite mer känd än den andra. Men det får nog så vara. De flesta. Det är inte säkert. Men många har ett förhåll till Taleggio. Taleggio är en rimlig tillgänglig ost. Kan du få både här och både där. Men dessvärre så är de flesta av de industriosta. Och som sådan kanske inte så himla intressanta. Men idag har vi en ordentlig en Taleggio latte crudo, så det heter, av råmjölk. Och de är, om inte de är sånn mega sjeldne, så är det liksom inte det markedet flyter over av, for å si det sånn. Taleggio er en ost som de produserer 8-9000 tonn av, og det er ikke gardsbruk som gjør det. Vi er i Italia, vi er i Nord-Italia, har prøvd meg på litt sånn innovasjon her ute i dette systemet, streamingsystemet mitt, så hvis vi nå er heldige, så greier jeg å få opp etter hvert et kart. Se her! Sånn. Og nå er vi altså i det nordlige Italia, bare for å gi dere litt sånn perspektiv. Jeg får håpe dere synes er det litt større enn det jeg gjør. Her har vi Genevsjøen. Her har vi Aostadalen, der står Aosta, og vi er over, her går liksom sånn Mont Blanc-tunnelen, eller Chamonix-tunnelen, eller hva den heter. Her ligger jeg for Chamonix, og så har vi Schweiz her, oppi her, lager en fantastisk hus, heter Bettelmatt. Og så går vi østover hit, her har vi Komosjøen, Komo ligger vel der, og her har vi Taleggio-dalen, rett nå for Bergamo. Så det er to fjellostar. Det her er jo Lombardia, og hva er det departementet eller fylke eller hva i verden det er for noe heter, det husker jeg altså ikke, men det får noe så vel. Men i alle fall Aostadalen er jo kjent i seg selv, så der kommer Fontina ifra. Det er Aostadalens mest berømte ost, vesentlig mindre tilgjengelig i Norge enn Taleggio, men det er noe så blir brukt veldig mye i fondue der. Altså her har vi det. Her har dere Fontina, en forholdsvis fast. Den her er nok godt lagret. Her har vi Taleggio med sin litt sånn tradisjonell, lett gjenkjennelig, sånn rosa skorpe. Det hvite her vil jeg anta er melkesopp. En del vil ha sagt at det er hvitmugg, men det tror jeg ikke nok på. Jeg tror det er melkesopp, for det er det som blir brukt. Som dere ser, litt sånn gooey og halvmjuk den her, da, mens den her er ganske fast. Typisk sånn alt. Alpekonsistens på den. Så det er de to ostene vi har i dag, og som vi skal smake på. Vi kan jo på en måte snakke litt om de. Som ost i Italia, og i Frankrike, og i Spania, og i Portugal, vil jeg tro, og rundt Middelhavet, så er de gamle. Fontina er vel kjent tilbake til 1100-tallet, tror jeg. Og Taleggio kan vi i hvert fall skrive bak til 1300. Det vi vet, det var at Taleggio var servert på en bakett for pave Clemens den 6. i 1344. Så da koste de seg med den osten, og den kan jeg garantere dere var av latte crudo. Det var 500 år før Louis. Så den melka var absolutt rå. Så kumelksosta begge to av helfeit melk
Fontina som vi hade här. Fontina blir ystad två gånger för dag av morgonmjölk och så av kvällsmjölk. Taleggio är inte helt säker på hvordan den är. Fontinan den kom i jul som fjällosta generellt på sånn 8-18 kilo, så det ganska stor variation i det. Begge har beskyttet opprinnelsesbetegnelse eller DOP, DOP, så det heter på italiensk, PDO på engelsk, AOP på fransk. To ganger per dag, ja. Og så er det viktig da for denne her Fontina å se et ost som er Alpeggio, eller Prodotto di Montagno, altså fjell. Alpeggio er jo alpeost, Prodotto di Montagno er da en fjellost. Det er viktig å se etter et av de to stempler der. Så det liksom sånn, ja, og Taleggio fra Taleggio-dalen, nordlige Lombardia, nord for Bergamo, vaska, halv fast, halv mjuk, altså rødkitta, litt sånn stinker, selv om den er ganske mild. Det er nok skorpe på Taleggio også, og Taleggio har ganske, nei, på Fontina har ganske skarp duft, altså. Det er liksom sånn, den skarp ost som fastost av og til kan være. Litt sånn, uten sammenligning for øvrig, men litt sånn tilsvarende cheddar som også er litt, skal være litt skarp. Man snakker om sharp cheddar. Ja, det er vel stort sett det. Taleggio, den er firkantet, vesentlig mindre, fra 1,7 til 2,2 kilo, altså litt sånn varierende om hvert halvt kilo, hvordan den er, og modnes til minimum 35 dager. Det er jo en mye ferskere ost enn det her som kan modnes ganske lenge. Sånn er nå det. Begge mine oster er kjøpt eller hos heter det kanskje, gutta på haugen. Taleggio er fra Santanshaugen, og Fontinaen er fra Matalen, så jeg måtte på en måte innom begge to for å få tak i disse ostene. Ja, liksom sånn. Sånn er det. Men hva gjør man ikke? Ikke noe billig, ja, Taleggio er ikke så gærent. Fontina synes det var ganske dyr, meg. Reagert på prisen, ikke så ofte gjør det. Men det skal jo før fjellet, det skal ned til Gofanti, og det skal opp til Norge, og det skal gjennom kvelden, så da blir det vel litt penge av det. Ok, før vi begynner å smake, så skal jeg gå litt tilbake til litt kartet, fordi at jeg har en vinanbefaling som kanskje ikke er så kjent for de fleste. Drua er veldig kjent, fordi at det er Nebbiolo. Men der er et område utenfor tradisjonelle, altså Piemonte, som kanskje Nebbiolo trivs best i, bortsett fra Piemonte da. Og det er Valtellinadalen. Og Valtellinadalen, den ligger her. Her går den, og så går han opp der, og så derifra, og dit dyrker de druer. Det er 43 kilometer det. Der dyrker de druer. Masse gode druer. Og den vinen heter Valtinella. Kommer i, jeg har fått meg tre kvaliteter. Ordinær, som kan være fra hvor som helst i dalen. Og så har du Superiore. Og så har du Superiore Reserva. Reserva heter det kanskje på italiensk. Og så har de en kvalitet som heter noe sånt som Sfurat, eller noe sånt, som er en Amarone-aktig. Amarone er ikke en vin jeg er så ekstremt stor fan av, så den greier jeg meg uten. Men det røde viner jeg har av Nebbiolo, veldig fine up and coming, og det er en god del av dem på
på pole, men du må nok inn I bestillingsutvalget for å få tak I det. Ikke noe sånn spesielt billig. Det vanlige standardvin koster vel opp under 200, og så skal du opp på superiore, så ligger du mellom 3 og vel 400, og så reserva, så du på over 500. 500-600, kanskje, ja, det kan godt hende det finnes her på 700, men rundt 650-599, liksom sånn. Så det ikke noen billige viner, men det her viner som fungerer godt til disse to ostene som vi har I dag, og det fungerer også til Ditto og til Bransi, som to andre oster. Ditto kommer herifra, det kommer jo fra Valtinelladalen, og Bransi, det ligger her. Så vet dere nå det da, sånn, så da det jo bare å løpe og, eller sette seg foran datamaskinen og bestille. Så jeg tror at vi begynner med Taleggio. Den faktisk den mildeste av de to her. Dere ser litt sånn, ja, litt sånn gummiaktig. Så, mild duft synes jeg da, jeg blir jo beskyldt for ikke å lukte sans. Jeg synes det veldig mildt, det her. Kremete I munnen. Og ren melkesmak. Smaker skorpe meg. Det sånn at det synes det bør gjøre. Dette en ost med skorpe som du må spise. Det vil skjere vekk. Ikke noe gærent med skorpe. Gjør ikke noe sånn bitter preg som skorpa av og til kan gjøre. Så. Godt tydelig saltpreg. Uten at det plagsomt, men du kjenner at den har vært borti salt. Og syre. Jeg synes jo når det syre en ost, så det fint. Da, og ost jo syrlig. Så at de mjukere de til syrligere det jo for så vidt. Sånn som regel da. I hvert tommeltatt regel. Size up. Da det litt spesielt på lufta. Rødkjetten jo en cocktail av veldig mye. Det liksom sånn, ja, rødkjettbakterien jo bare en del av det. Det sånn, så, ja. Det her mildt og fint. Veldig flott for sånn høstfølge nå. Her I Oslo det fantastisk flott ved enden. Dette har regnet bort nå, sikkert på lenge. Så det flott vær og klar himmel, og det kaldt, og liksom sånn, åh, det osten, og så med en fin rødvin I glasset, det krem. Skal dere ha noe annet, litt sånn ordentlig godt landbrød. Så, ja. Så har vi den her, Fontina. Den har ramlet litt, og det sier jo litt om aldringer, og det liksom sånn vanskelig å skje den opp. Mye skarpere duft på den her enn på Taleggio. Det det. Så, og den skarpere I smaken også. Det veldig trygg på. Og den smuldrer litt, så den smuldrer lett opp liksom sånn. Så uten at den blir helt sånn smått da. Men når jeg varmer den litt med fingrene, så det for å få ut mer smak, så sitter det litt duft igjen I fingertuppene mine da. Men det får jeg vaske bort etterpå. Her mye smak. Veldig mye smak. Skarp, så du synger det. Pepper. Godt med salt. Veldig salt. Men ikke sånn
Ikke sånn at det gærent, men tydelig salt. Lang smak. Åh, sitt I øynene. Mm. Blir jo kremet I munnen når du får tyglet på den. Så den jo ikke sånn... Jeg skiller igjen gjennom fast og hard ost og parmigiano, reggiano og pecorino, det hard ost da, for meg. Det liksom sånn, må du omtrent bruke øks på. Så I alle fall så går ikke an å skjere. Du må bruke en sånn møkkel for å bare bryte løs stykket på. Den her fast, så det går an å skjere I den. Og selv om den her smuldrer litt bort da. Mm. Sitter veldig lenge I munnen. Så hvis du har de to, viktig å ta Taleggioen først, eller så kommer Taleggioen til å forsvinne etter det her. Mm. Ja, må du få spist litt. Jeg vet ikke, det kan være litt sånn hvor stykket ifra, men også har du litt mer konsensitiv du overfor det, men det kommer en viss bitterhet I osten. Det kan komme fra skorpa. Akkurat det kan jeg forstå vi greier med uten, men det kommer den ikke, men den der. Og så vi litt forskjellige hvor, som sagt, hvor sensitive vi overfor bitter smak. Og jeg kjenner nok det ganske bra, tror jeg. Eller, det vet jeg. Det forstår ikke helt nok. Mm. Ja, men den god altså, men den skarp. Jeg tror du skal tåle at det smaker ost her. Den har jo også en viss syrlighet, men den blir på en måte litt maskert av alt det andre. Mm, ja. Nei, det fantastisk godt. Så, men du kjenner det bak en organ, og du har fått tygden litt og forsvalt, og liksom sånn, og svelget heter det kanskje. Og sånn, og det sitter I, og det brenner litt opp I bak der, så her det mye, mye god fjellsmak, alpesmak, så har fått godt gjort seg. Jeg ikke tvil I. Og mange... flotte bakterier og kulturer som har fått jobbe. Sånn. Så kanskje noen sitter der og har ostene og smaker sammen med meg. Hvis ikke så det jo mulig å gå ut og spørre etter de. Taleggio, ordentlig Taleggio må du nok på en ostespesial for å få. Jeg tror nok det at det det færreste av supermarkedet som har en av latte crudo. Men den tilgjengelig I Norge, så det ikke umulig det, uansett hvor du måtte være. Men det kanskje lettere på ostespesialer I forhold til det da. Fontina tror jeg, hvis ikke du bor I Oslo eller har en ostespesial, likevel jeg skal slite litt med å få tak I dessverre. Men det jo lov å spørre, så må de kanskje ta inn en hel ost, og det klart at det da liksom sånn 80 kilo over til å leve med 18 kilo det blir jo litt det da som skal selges ut så, men ok, det lov hvis ingen spør etter det så kommer I alle fall aldri disse ostene her da. Så nå kan jeg tenke meg å gå tilbake til Taleggio, så vel kanskje det litt sånn smaksmessig selvmord, men lukta det nå I alle fall. Det smør, vet du. Smørtona. Det fint. Hvis du glad I smør. Det jeg. Mm. Ja. Så den overlevde, altså. Den gjorde det. Det gjorde den. Mm. Ja. Så, det her var Italia. Italiensk ost er faktisk ikke så veldig sånn
god på det på nettsidene mine, men det kanskje noe av det som folk søker mest om, så der har jeg utfordring å få strammet opp. Der er veldig mange gode italienske oster, spesielt opp I nord og nordvest, utenfor Kleinmetse for lenge sør, som har sitt de også, men langs med Alpane og altså mot franske grenser og opp der, så er det veldig mye bra. Det skal italienerne ha, så det litt undervurdert fra min side dessverre. Men det går jo an å gjøre noe med. Så og I dag gjorde vi jo det. Så hva vi skal snakke om neste vike, det har ikke jeg helt klart for meg enda. Men det skal jeg grunne litt på, og så skal jeg komme tilbake relativt raskt med det. På disse to her fikk dere jo en warning på forrige torsdag, så det, ja, det visste dere om, hvis dere ikke ville gjøre noe med det. Så ja, skal vi se, hva sier Anvei her nå da? Få begge I Tromsø hos meg. Så fantastisk. Eide handel. Det ikke I Tromsø, det ikke det. Det ikke på kvaler, da. Liksom sånn. Men det ok. Det litt sånn... vi rause. Det Tromsø. Jeg lurer på, finnes det flere... Nå jeg sliter litt med synet her. Lagringsutgaver av Fontina. Det gjør det sannsynligvis. Det vil jeg tro. Mintes den noe mer myk enn den du har? Ja. I utgangspunktet, så når jeg leste litt inn på mine egne sider, så var definert, så hadde jeg definert den som halvfast, så det stemmer nok det, for den her er fast, altså. Den her er veldig fast. Så, og den kommer nok til å bruke mer som til gratinering og rive over et eller annet. Det vil jo gi fantastisk god smak på hva noe enn det riven på. Ja, så du har nok rett I mot Morbier, kanskje, ja. Den jo halvfast. Du har nok rett I det at det her den jeg har veldig vel lagret. Så håper jeg du har god kontroll på når de hvor modne de disse ostene. For det kan dere få vite fra grossisten, og hvis ikke grossisten vet det, så vet eksportøren det. Og de her kommer vel begge fra Gufanti, vil jeg tro. Og det klart de har steinkontroll på alderen på disse ostene. Så hvis ikke det blir ført via grossister til dere med sånn vaskelapp, Så er det bare litt sånn sløvhet, for det skal de vite. Så sånn er det, men ja, for at alle som bor I Tromsø og der omkring da, så har Anvei osten på, ostene på eidehandel, hvis du har flyttet på deg, liksom sånn, men det regner ikke med. Så sånn det. Men dere, hvis det noe ost dere har lyst til og at vi skal smake, så det jo bare å si fra om det, så tar jeg bare det forbered at det går an å skaffe de her I byen. Det jo, synes det jo litt sånn fin utfordring å få, at det kommer noen ønskelister på kan vi smake det og kan vi smake det. Det jo litt sånn utfordrende for meg også. Så og da eventuelt få noe som jeg ikke nødvendigvis har helt inn under huda, og det finnes jo så sånn det men ok, som vanlig hold sosial avstand, vask hendene, bruk munnbind hvis du trenger det, host I armhula og så videre, så blir får vi vel has på den pandemien sånn etter hvert. Og I mellomtida så, ja, skal vi gjøre nettopp det. Og så møtes vi igjen på torsdag om en uke. Se frem til det. Ha det så godt!